Ok, det her altså oss. Vi skal nå prøve å bevise noe vi alltid har meint, nemlig at vanlige nordmenn og norsk hverdagsliv morsomt. Og hva heter du? Det kan jeg ikke si. Vi har sex flere ganger i uka, vi! Yeah! Derfor skal vi reise landet rundt og huke tak i folk på gata og se om vi sammen kan lage rare og gøyale ting. Ja da! Han leverer! Han leverer! Første stopp Lillestrøm. Det på tide med verdens første humorprogram lagd på dugnad. Lille, lille, Lillestrøm. Superduperduper. Fin! Yeah!